Etter trening så pleier jeg å kaste meg en smoothie. Nå er det jo ikke mange timer til middag, så er det greit å få i seg litt i hvert fall etter at man har trent. Så det jeg liker å ha i smoothien, det er selvfølgelig banan, få litt påfyll. Og cottage cheese, kan også bruke proteinpulver, men en boks cottage cheese, det er gull å bruke i smoothie. Selvfølgelig par rå egg, kan bruke jeg. Fersk spinat, du kan jo også bruke frossen spinat. Og noe som jeg oftest har i nesten alle smoothiene jeg lager, det er frosne bringebær. Bringebær, det gjør smaken på smoothien og grøten og alt som måtte være mye, mye bedre. Som væske så kan du bruke juice, du kan bruke melk, du kan bruke Biola, som jeg også pleier å bruke. I dag så har jeg valgt å bruke mandelmelk. Så jeg slumper litt, men oppskriften den finner du på bloggen. Smoothien ferdig? Da var smoothien ferdig på 1, 2, 3. Og jeg har allerede smakt på den, den ble bra. Som jeg sa, så lenge du har bringebær, så funker det meste. Av topping så kan du egentlig ta det du har, eller droppe det. Havregryn, kokos, rå kakaobiter har jeg også. Og så litt sånn blanding av ulike frø, så jeg liker egentlig bare å toppe med det jeg måtte ha. Der. Smukk. Voilà!